sjekk hva jeg har fått nøkler til. Den råeste AMG lagd noensinne, i hvert fall hele elektrisk. EQS 53, 761 hester. Det er helt vilt. Og ikke helt tilfeldigvis, så er det NM i elbil på Vinstra. Så gjett om jeg skal få grisekjøre den bilen her. Dette gleder jeg meg til. Skal du kjøre den? Ja, jeg skal kjøre den. Selvsagt skal jeg kjøre den. James kan jo ikke kjøre bil. Han kan jo filme og ta bilder. Ja, men jeg slo deg go-kart en gang. Har du glemt det? Det har jeg glemt. Jeg skal ha de nøkla der. Nei, jeg skal kjøre. Ok, da stiller vi begge to. Taperen tar toget hjem igjen. Jeg gidder ikke å sitte på med deg. Jeg tar utfordringen. Ok, da er jeg klar. Jeg har fått start nummer 6. Du er nummer 9 da. Nummer 9? Yes. Sant. Okay. Jeg starter nummer 9. Vi kjører samme bil da. Eneste bil med samme to startnummer, tror jeg. Det er tapetall. Det? Nei, den. Første øvelse som er drag race. Da setter bilen i sport pluss. Så har vi traction control av. Jesus, det er reisen! Det er vanskelig! Det går fort! Det er bare streamer! 0-100 på 3,66 sekunder på 51 meter. Det er helt vanvittig. 6-24, og det er ny verdensrekord faktisk her på ballen. Da kan tyskerne fortsatt sove godt om natta. De hadde blitt litt leise, tror jeg ikke det, SM, hvis de hadde blitt slått av Tesla her nå. Dette gikk jo som en kule, da. Spant faktisk jeg går der. Veldig spent på den tida. Nå er det klart for delta fra elbilforeningen. Klar, ferdig, kjør! Firehjulsstyringen slo inn veldig midtveis, da jeg fikk ordentlig sleng på rumpa på bilen. Så jeg tror jeg tappte ganske bra med tid på det, så nå tror jeg hvis Rune kjører bare litt rolig, så ligger han veldig mye bedre enn meg. Den var ivrige mannskapet. Jeg har funnet ut at jeg slo han så vidt på kjeglekjøring. Nå skal jeg gi han en god nyhet. Hvordan gikk det? Ja, hva tror du det? Jeg kjørte jo mye safer enn deg da. Du holdt jo på å snurre bort på deg. Ja, det er helt det stemmer. Jeg kjørte egentlig ganske safe. Jeg følte at det var litt å gå på, men jeg tenkte jeg skulle kjøre en litt annen greie. Men hva ble tida? Nei, jeg husker ikke tid, men spikeren sa at jeg slo deg så vidt. Det er mer å gå på. Da er det 1-1. 1-1. Da er det 1-1, og så er det en øvelse til, som er banekjøring. Og det er den jeg er mest redd for. Jeg kjørte feil! Det gikk alt for fort, og her har jeg et forbruk på 99,9 kWh per 100 km. Det er egentlig ganske bra gjort. Uffa meg, Rune kom til å kruse med. Det blir tog hjem på meg, altså. Anna.
dette her var jo faktisk morsomt, altså. Det jo en kjempetung bil, da. Så man merket jo det etter en og en halv runde at det her er det altså så varme dekk at man måtte rett og slett ta det litt med ro, da. Men bortsett fra det, så gikk den jo utrolig bra, og det var en sånn ganske lang svingkombinasjon her, som jeg synes han oppførte seg eksemplarisk. Dessverre så tappte jeg mot James, fordi jeg kjørte feil på andre runde i kampens hete der. Så det var helt utrolig kjedelig. Jeg tror... sånn sett at det blir tog hjem. Så på en tredjeplass, der blir det Rune Nesheim i bil nummer 15, klasse 1. Ja. The SJ Regional Train Service to Oslo Central Station, due at 1902, is now arriving on track 1.